Jeg vet ikke hva jeg har, jeg. Jeg har vel noen livsforsikring, tror jeg. Nei, det valver ikke med dette. Maskinen henger bare i en tynn veier, men Odd Brantenborg er usikker på om han får risikotillegg når han preparerer verdens største hoppbakke. Hent at den ryker da, men da, det går som regel bra. Det er blitt en vanesak å kjøre ned den bratte bakken. Brantenborg er uredd, selv om han før har vært ute for uheld. Nei, det går så fort at du liksom, du skjønner ikke noe før du er langt nede i bakken, for da skal jeg sidelengs 50 meter før jeg liksom fikk stoppet maskinen. Og da er jeg litt skjelven etterpå, men det går fort over. Det er bratt, det er jo det. Har du litt syk i magen? Nei, jeg gjør ikke det. Bratteste er 36 grader på ca. 100, ja, begynner på 160 meter. Med livet henger han i en tynn tråd, har han brukt over 80 timer på å preparere til VM. 12 mm vaier som sitter der, den trekker trekkraft på ca. 4500 kilo. Den holder også igjen nå, ellers hadde vi bare seilt som en rakett ned her nå. Så vi må stole på at det holder, og det gjør det som regel.